synes du mat og kosttilskudd har blitt dyrt i Norge? Ta da en harrytur til Svinesund, der du i tillegg til billig mat også får kjøpt alt du trenger av kosttilskudd hos helsekostbolaget, som ligger lengst inn i gågaten ved gamle veteranen på Svinesund, og som er åpent fra klokka 10 til 19, 7 dager i uken. Med uslåelige svenske priser består sortimentet blant annet av kosttilskudd, treningsklær, hudvårdsprodukter, helsekost og CBD-olje. Verdt å nevne er at styrken i mange vitaminer er mye bedre enn her hjemme i Norge. D-vitamin for eksempel kommer med opp til 125 mikrogram. Med et stort og veldig bredt sortiment finner du alltid det du er på jakt etter. Og når man topper det med kunnig personal, personlig service og uslåelige priser, så blir du alltid en meget fornøyd kunde. Helsekostbolaget lagerfører mange anerkjente varer og merker som ellers kan være vanskelig å få kjøpt i Norge. Et godt eksempel er Trained by JP. I hele mars måned får du 25% rabatt på klesmerket Gorilla Wear om du oppgir kodeordet Gymbros. I tillegg har du som alltid også 10% rabatt på resten av sortimentet. All right, da har jeg med meg Lasse Sørdal som opplevde ja, noe av det verste som går å oppleve litt for noen måneder siden. Ja, jeg mistet da sønnen min i november. Og drømmen hans var jo stille i fitness. Så derfor har jeg gått en helvetes runde nå og er her i dag for å hedre han. Så. Og du hadde egentlig lagt opp, du? Jeg hadde egentlig lagt opp, ja. Jeg hadde et lite håp da, om at jeg kanskje skulle stille NM i år. Sånn avsluttet der, men så nå bare kastet jeg meg på en keto-diet i 8-10 uker og velger å avslutte karrieren min nå. Bare spørre litt, det går liksom ikke å sette ord på det du opplevde, men hvordan har du kommet igjen, eller du har jo ikke kommet deg igjennom det, men hvordan har du på en måte fått jeg bare kommet deg igjennom dagene? Nei, i starten så var jeg jo stort sett sengeliggende ja, hjemme, og da funket jeg ikke. Og så måtte, altså du må bare ta livet tilbake, du må bare komme i gang. Så jeg begynte å gå mye tur med hundene, og så begynte jeg å trene igjen i slutten av januar. Jeg trente ingenting da i desember, januar og slutten av november. Så begynte jeg å gå mye tur, og så begynte formen faktisk å komme seg litt, og så tenkte jeg kanskje jeg skal bruke det som medisin og terapi til å komme tilbake i livet og få alt på plass igjen. Så det har blitt veldig, veldig mye cardio og veldig mye trening når jeg har fri fra jobb. Da er det 4, 5 og 6 økter om dagen egentlig. Men da får du tankene på noe annet, ikke sant? Ja, du får det som jeg kaller litt fri. Så det har vært veldig, veldig god terapi. Så ja, det er det jeg har brukt tida mi på hjemme, for at man kan ikke bare sette seg ned og råtne bort selv, eller det ville ikke han at jeg skulle ha gjort det heller. Ja, livet må jo gå videre. Ja, så prøver jeg å gjøre de tingene som jeg vet at han hadde lyst til nå, og den aller siste samtalen jeg hadde med han, det var angående diet og trening og hvor han skulle trene nå som 24 fitness ble lagt ned, og at han hadde lyst til å konkurrere. Det var liksom det var aller siste samtalen vår. Jeg vet han var jo så på deg når du konkurrerte, og du var jo et stort forbilde just når det kommer til det å konkurrere og de greiene der. Ja, han ville jo gjerne gjøre akkurat de samme tingene som jeg har gjort i livet, både med jobb, og han ville ha de samme tatueringene og trente på det samme gymmet og liksom nå da konkurrere. Så i morgen så står jeg her som Jonathan da. Så det blir en tøff opplevelse og følsomt. Så. Ja, det har jeg full forståelse for. Keto-diet i 8-10 uker. Ja, det har funket overraskende bra.
Første gang du prøver det, eller? Nei, jeg har gått litt keto før, men ikke så lenge. Jeg har alltid fått høre at hvis du går for lenge på keto, så begynner du å miste muskelmasse. Men jeg har vel til sammen gått ned 3-4 kilo. Og jeg har gått mye cardio. Jeg har 4 økter med cardio hver dag. Og 2 styrkeøkter da, i de friperiodene mine. Så det er en, jeg har aldri trent så mye. Jeg har aldri gått så mye cardio. Jeg har aldri spist så mye mat heller. Jeg spiser 1,4 kilo kylling hver dag. Og bare salat da. Og så litt nøtter. Og ikke noe særlig sultfølelse heller? Nei, ikke noe sulten. Ikke noe cravings, ikke lyst på noen ting. Har hatt 2 spisedager hele dieten. Men kroppen har jo vært i sjokk og i sorg og alt, så den har jobbet veldig, veldig, veldig imot. Så hadde dette vært i gamle dager, så hadde jeg nok vært i vesentlig bedre form. Så tenk liksom at folk må ikke tro at jeg går på scenen og tror at jeg er veldig, veldig god i år. Jeg gjør dette av helt personlige og private årsaker. Så hva folk mener og sier, det bryr meg egentlig ikke så veldig nå. Så det her er en ting jeg skal igjennom selv. Så, men jeg så meg første gang i speilet i dag. Og det var bedre enn du hadde regnet med? Det var mye bedre enn jeg regnet med. Jeg fikk litt sjokk og fikk det sånn, jøss, noe har jo skjedd. Så jeg føler meg kanskje dårligere form enn jeg kanskje er. Sånn er det jo alltid, uansett om du er i god form eller ikke, så føler man seg alltid dårligere enn man er, ikke sant? Ja, men jeg har liksom følt det samme hele veien. Det har liksom aldri hatt noen sånne dropp og sånne store slipp som jeg hatt før. Plutselig kunne jeg gå ned 3% på en uke. Nå går det sånn ekstremt sakte, men jeg tror jeg er jevnere. For vanligvis blir jeg veldig deffa, skuldre, bryst, øvre del av mage. Og så henger det masse på lår og rumpe igjen og rygg og sånn. Og nå tror jeg at jeg er jevnere, så sånn ut i dag. Og så er jeg en del tyngre da enn jeg var sist. Men det kan jo være at jeg ikke er helt i form også. Men du sa du har gått ned cirka 4 kilo, men jeg regner med at du har på en måte omfordelt vekten litt også. Ja, for da i november når guttungen gikk bort, så var jeg jo 115. Og så gikk jeg ned 15 kilo da i desember og januar. Og så jeg tenker at de kanskje har møtt hverandre litt. Sånn reelt så hadde jeg vel sikkert gått ned 15-20 kilo da, til sammen. Men siden jeg allerede hadde gått ned så mye, og da, ja, så jeg tror jeg har spist av kyllingen, holdt jeg på å si, på begge hender. Sånn poseringsmessig og de tingene, har du orket, hatt energi til å trene posering og det? Jeg har ikke posert annet enn en runde i dag. That's it. Friprogrammet, det tar jeg på hern. Jeg vet ikke hvem sang jeg har sendt inn. Jeg bare sendte inn en sang jeg har sendt før, så alt det går bare på... Det er iskaldt. Så jeg får bare prøve å lage litt show og vise at jeg kan kose meg litt i det her også. Just det at du er her ikke på en måte for å konkurrere. Du er her kun for egen del, ikke sant? Så for meg så er ikke plassering og sånn noe jeg tenker på. Og dieten også. Jeg har ganske mange gir til jeg kan gå på når det gjelder til kosten og sånn, men jeg har tenkt at det skal være en god opplevelse. Jeg har prøvd noen dager å kjøre hardere, og da blir jeg faktisk dårligere. Fordi at kroppen jobber sånn imot. Så lenge jeg da trives på dieten, spist mye mat, så har jeg egentlig koset meg hele veien, og det blir som det blir, som jeg sier. Så ser det veldig bra ut nå.
så kan det nok hende jeg drar opp et par rest fra ærmet I de siste to ukene fram til Lillestrøm. Ja, jeg vet jo hva du klarer å få til på to uker om du bare bestemmer deg for det. Ja, jeg vel kanskje kjent for å kan gå fryktelig, fryktelig hardt over noen uker, så vi får se. Jeg får se bildene herfra og hvordan det ser ut. Det liksom ikke noe særlig mer å hente sånn, ser at det ikke hjelper, så gidder jeg ikke. Da bare kjører jeg det løpet jeg gjør, og så avslutter jeg med min stil. Men nei, du har jo sagt at dette siste gangen, har du sagt mange ganger før. Hva tenker du nå? Ja, men det, man skal aldri si aldri, da. Men jeg føler nå at det her er punktumet mitt. Det er så mye annet I livet du burde kanskje verdsette og prioritere. Jeg har jo en fantastisk kone med tre bonusbarn. Så det blir prioriteringen da. Uansett om du stiller eller ikke, Lasse, det er alltid like gøy å se deg. Ja, takk like måte. Og jeg kommer helt sikkert til å bli en sånn liten fjøsnisse som kommer og titter litt og ser, så det er nok ikke kvitt meg helt. Nei, det håper jeg virkelig ikke. Så jeg kommer nok tilbake, men jeg antagelig ikke på scenen. Uansett, masse lykke til I morgen. Hjertelig takk. Og jeg vil gjerne si tusen hjertelig takk til alle som har vipsa og støtta på Spleis. Til sønnen min sin begravelse. Det setter vi veldig, veldig stor pris på.